Hei, la oss se på enda en argumenterende tekst. Jeg følger med på nyhetene, og basert på det jeg hører, så kommer jeg med formuleringer som jeg mener er relevant, og som jeg tror kan komme på norskprøven. For ikke så lenge siden så jeg at partiet Kristelig Folkeparti ønsker å komme med et tiltak hvor småbarnsforeldre skal få 100% lønn, men jobbe kun 80%. Nå er det lite sannsynlighet for at det skjer, fordi ingen av de andre politiske partiene på Stortinget ønsker dette tiltaket. Og senest i dag så satt jeg og så på Helgemorgen. Og der var det snakk om at en organisasjon, et firma, har begynt å gi full lønn til sine arbeidere, men gir dem da fredagen fri til å gjøre noe hyggelig for seg selv. Så de får fredagen fri, de har bare ikke lov til å bruke fredagen sin, den fridagen sin, til å jobbe for andre. Men de må bare gjøre noe hyggelig, slik at de lader opp batteriene. Så jeg tror at et sånt lignende formulering om å få 100% lønn og jobbe 20 og jobbe 80% er uansett ganske relevant nå, om det blir gitt til småbarnsforeldre eller om staten bør gå inn for det. Det er snakk om det nå. Det er et samfunnstema. Jeg har i hvert fall skrevet denne teksten basert på Kristelig Folkepartis forslag. Så denne teksten handler litt om familiepolitikk. Ikke litt, den handler om familiepolitikk. Og jeg håper da at jeg har gitt deg den informasjonen du trenger, og vokabulæret for å kunne snakke om disse temaene. Så la oss se på det. Bør småbarnsforeldre få 100% lønn, men jobbe kun 80%? Småbarnsstadiet kan oppleves som hektisk, og mange foreldre sliter i denne perioden. Derfor har politikere kommet med forskjellige tiltak for å tilrettelegge bedre for yrkesaktive småbarnsforeldre. Et av disse tiltakene er å gi foreldre muligheten til å jobbe 80% for full lønn. Mange mener at dette er et familievennlig forslag som kan redusere sykefraværet blant småbarnsforeldre og gagne hele samfunnet. Andre derimot mener at dette er et urettferdig og dyrt tiltak. Personlig er jeg imot dette forslaget, og i denne teksten skal jeg argumentere for mine synspunkter. For det første er det mange som mener at livet er like krevende med barn i skolealderen. Faktisk vil de fleste si at den virkelige jobben begynner når barna blir større og driver med arrangert fritid. Mange foreldre opplever denne perioden som mer hektisk enn småbarnsperioden, og sliter ofte med å få hverdagen til å gå rundt. Derfor bør et lignende tiltak gjelde alle foreldre, og ikke kun småbarnsforeldre. For det andre er dette et meget dyrt tiltak som gagner kun en liten andel av befolkningen. Dette forslaget er uten tvil urettferdig fordeling av skattepengene. Selv om småbarnsforeldre kan slite i perioder, er det viktig å komme med tiltak som tilrettelegger for flere grupper i samfunnet. Det er det god familie- og arbeidslivspolitikk bør handle om. Sykefraværet er ikke bare høyt blant småbarnsforeldre. Derfor bør politikerne tenke mer helhetlig. Dessuten trenger Norge flere yrkesaktive og ikke færre. Hvis alle småbarnsforeldre jobber deltid, vil det bli vanskelig for mange å vende tilbake i full stilling, og det vil påvirke arbeidslivet drastisk. Redusert stilling er heller ikke gjennomførbart i alle yrker. Og folk som befinner seg i småbarnsstadiet, kan bli mindre attraktive i arbeidsmarkedet. Samtidig har jeg forståelse for at småbarnsstadiet er krevende og hektisk. Oppstarten i barnehagen er heller ikke lett,
verken for foreldre eller barnet. Barna blir konstant utsatt for virus og bakterier. De smitter foreldrene og søsken, og hele familien kan i perioder oppleve lengre sykdomsperioder. Men vi har gode fraværsordninger i dette landet, og derfor er et lignende tiltak unødvendig. Alt i alt synes jeg at gode tiltak som tilrettelegger for bedre familieliv er viktig, men man må komme med tiltak som dekker større andel av samfunnet. Dette tiltaket er altfor dyrt og kan både påvirke enkeltindivider og samfunnet negativt. Det må heller ikke glemmes at i Norge trenger vi flere ut i arbeidslivet, og derfor bør staten opprette tiltak som styrker arbeiderne og arbeidsmarkedet, og ikke det motsatte. Velferdsstaten vil ikke ha godt av dette tiltaket, av kanskje et lignende tiltak er bedre, for jeg har sagt dette tiltaket mye i avslutningen min, så vi får se om jeg kan forandre dette her. Men ok dere, avansert, ja, jeg vet, men la oss se på innledningen først og fremst, og se hva vi kan lære her. Småbarnsstadiet betyr periode, så småbarnsperioden kan du også bruke, og da i ett og sammensatt ord, og det er den perioden hvor du har en hengende her og en hengende der, og kanskje en i magen, og du er så mye du må rekke å gjøre, og men det å bare være mor i seg selv er jo en 200% stilling, så det er det stadiet, og det gjelder også pappaer, i hvert fall dagens moderne pappaer hjelper veldig mye. Så man har en som trenger å bli skiftet på, en som trenger smokken, eller at to-tre barn gråter samtidig. Det er det stadiet jeg snakker om. Kan oppleves passivt. Så småbarnsstadiet kan oppleves. Det betyr av hvem som helst. Så vi har ikke med subjekter her, og vi går på passiv. Som hektisk, altså travelt, hektisk. Ting skjer veldig fort. Og mange foreldre sliter i denne perioden. Derfor har politikere, ubestemt, men flertall, kommet med forskjellige tiltak. Å komme med er å komme med forslag, er å tilby, er å gi. Så kommet med forskjellige tiltak for å tilrettelegge bedre for yrkesaktive småbarnsforeldre. Dere yrkesaktive er absolutt et fagord som du må bruke i tekster som har med arbeidslivet å gjøre, ikke sant? Hjemmeværende er de som er hjemme, yrkesaktive er det motsatte, og det er et adjektiv. Småbarnsforeldre, også et ord. Så når du og den personen du bor med har barn som er sånn i barnehagealder, da er dere faktisk småbarnsforeldre. Et av disse tiltakene er å gi foreldre muligheten til å jobbe 80% for full lønn. Mange mener at dette er et familievennlig, er også et viktig fagord. Familievennlig, og det er snill mot familien. Så dette er et familievennlig forslag, så jeg bruker forslag i stedet for tiltak, som kan redusere, gjøre mindre sykefraværet, blant småbarnsforeldre og gagne hele samfunnet. Verbet å gagne har jeg brukt før. Det betyr to benefit. Og hvis du ikke har verbet å gagne, hvis du ikke kan det, så får du en dårlig og tung setning. Så dette her gagner samfunnet. Dette her gagner ikke samfunnet. Jeg kan, ikke jeg gagner. Så et tiltak gagner eller gagner ikke. Begynn å bruke det, for hvis du ikke gjør det, så se her, da blir denne setningen. Mange mener at dette er et familievennlig forslag som kan redusere sykefraværet blant småbarnsforeldre, og dette er bra for samfunnet, dårlig språk. Og kan være bra, kan være godt, kan gi fordeler, nei. Gagne hele samfunnet, kort, kompakt, men med et ord på høyt nivå. Andre derimot mener at dette er et urettferdig og dyrt tiltak.
Personlig er jeg imot dette forslaget, og i denne teksten skal jeg argumentere for mine synspunkter. Jeg starter med en generell setning, forteller at det er aktuelt nå, viser til begge sidene, avslutter med å si og snakke om mitt standpunkt, og at jeg skal forklare det. Oppskriften på en god innledning. Så, for det første er det mange som mener at livet er like krevende med barn i skolealderen. Så vi har barn i skolealder. Faktisk vil de fleste si at den virkelige jobben begynner når barna blir større og driver med arrangert fritid. Så i stedet for å si gå på fotball og korps og arrangert fritid, for det er det barna våre driver med disse dager. Ingen av dem går ut og bare leker og klatrer trær og har det fint med andre barn i gata. Det skjer ikke lenger. Det er sånn 80-90-tallet. Nå er alt arrangert. Mamma og pappa må kjøre frem og tilbake, frem og tilbake. Fordi de driver da med arrangert fritid. Et viktig ord i stedet for å ramse opp alt av fotball og korps og musikk og, ikke sant? Mange foreldre opplever denne perioden som mer hektisk enn småbarnsperioden. Ser du, jeg har variert fra stadiet til perioden, og sliter ofte med å få hverdagen til å gå rundt. Å få hverdagen til å gå rundt er bare et begrep du kan lære. Meget viktig begrep i tekster som har med hverdagslivet vårt å gjøre. Å få hverdagen til å gå rundt, at alt fungerer, alt som skal skje i løpet av en dag. For hele familien skjer. Det er å få hverdagen til å gå rundt. Og hverdagen i ett ord. For da snakker vi om mandag, tirsdag, altså livet vårt som utenom ferier er hverdagen for. Men hver dag som to ord betyr each day. Det er noe annet enn hverdag. Derfor bør et lignende tiltak gjelde alle foreldre. Gjelde eksistere for. Det er også viktig. For ellers så må du si derfor bør et lignende tiltak lages for alle foreldre. Derfor bør et lignende tiltak gjøre at alle foreldre ikke. Når man ikke har det ordet, så blir setningen dårlig. Så derfor bør et lignende tiltak gjelde eller eksistere for alle foreldre og ikke kun småbarnsforeldre. Så her snakker jeg om at, vet du hva, det er urettferdig, fordi det å faktisk ha barn som er ferdig med barnehagen, det å ha det også er like krevende. Personlig så opplever jeg at jeg oftere er en sjåfør enn en lærer. Så kanskje dette er litt mer sånn personlig. Jeg håper ikke at småbarnsforeldre tar seg nær av mine synspunkter, og du kan selvfølgelig ha andre synspunkter. Jeg vil gi deg vokabulæret, så du kan bruke mange av disse ordene her til å uttrykke det motsatte. Så går vi videre. For det andre er dette et meget dyrt tiltak som gagner, igjen jeg har brukt det, som er til fordel. Så dette er et meget dyrt tiltak som er til fordel for. Men ser dere, som er til fordel for. Jeg bare, det går an å skrive det, men jeg bare putter alt det der vekk og bruker et ord. Som gagner kun en liten andel av befolkningen. Dette forslaget er uten tvil, når du er 100% sikker, uten tvil, no doubt. Er uten tvil urettferdig fordeling, dele ut, ikke sant? For skattepengene våre blir delt tilbake til oss, er en urettferdig fordeling av skattepengene. Selv om småbarnsforeldre kan slite i perioder, er det viktig å komme med tiltak som tilrettelegger for flere grupper i samfunnet. Det er det god familie- og arbeidslivspolitikk bør handle om. Jeg har ikke skrevet familiepolitikk og arbeidslivspolitikk. Det har jeg undervist dere i før. Bare skriv det første leddet, bindestrek, mellomrom og så skriver du som politikk på slutten, og da forstår vi at det er familiepolitikk og arbeidslivspolitikk vi snakker om. Sykefraværet er ikke bare høyt blant småbarnsforeldre. Derfor bør politikere tenke mer helhetlig. Helhetlig er et viktig adjektiv, noe som inkluderer alle. En helhetlig plan, et helhetlig forslag, for eksempel.
Dessuten trenger Norge flere yrkesaktive, og ikke færre yrkesaktive. Men ikke ha med yrkesaktive igjen, fordi vi forstår at kontekst og setningen blir dårlig. Så vi trenger flere yrkesaktive enn færre. Få, færre, færrest. Når vi kan telle substantivet, og det er ikke mange av dem, så er det få, færre, færrest. Så hvis det er 10 mennesker her i dag, så er det få. I går var det 8, da var det færre. For i går så var det 5, så det var færrest. Da har jeg forklart litt adjektivbøying. Hvis alle småbarnsforeldre jobber deltid, vil det bli vanskelig for mange å vende tilbake og så gå tilbake i full stilling. Og det vil påvirke arbeidslivet drastisk, altså veldig. Redusert stilling er heller ikke gjennomførbar, for det er én stilling. Da må jeg skrive en utenbart beklager. Gjennomførbar, for det, stilling er ikke intet kjønn. Så redusert stilling er heller ikke gjennomførbar i alle yrker. Og folk som befinner seg i småbarnsstadiet, kan bli mindre attraktive i arbeidsmarkedet. Så det jeg sier er at hvis du er en arbeidsgiver, og så kommer det en mann eller en dame i 30-årene, så kan det hende at du velger å ikke ansette dem, fordi du vet at nå har du alt det maset med 20% fri, 80%, ikke sant? Så da blir du mindre attraktiv. Istedenfor å si det på den måten her, da kan det hende at arbeidsgivere ikke ansetter folk som er 30 år. Ser du? Så du trenger ordene. Å si folk som befinner seg i småbarnsstadiet, kan bli mindre attraktive i arbeidsmarkedet. Det er en måte å si alt det bla, bla greiene mine som jeg hadde. Si det kompakt på denne måten her. Samtidig har jeg forståelse for at småbarnsstadiet er krevende og hektisk. Oppstarten i barnehagen er heller ikke lett. Heller er det samme som også i setninger som har negasjon. Jeg spiser ikke kjøtt. Jeg spiser heller ikke kjøtt. Så du kan aldri si jeg spiser også ikke. Også ikke går ikke. Jeg spiser kjøtt, jeg spiser også kjøtt. Ja, men har du ikke og vil si også, da må du bruke heller. Så oppstarten i barnehagen er heller ikke lett, verken for foreldre eller barnet. Barna blir konstant, altså hele tiden, utsatt, exposed to, utsatt for, exposed to, virus og bakterier. De smitter, ikke sant? Gir det fra av seg til foreldre og barn. De blir syke. De smitter foreldre og søsken. Og hele familien kan i perioder, noen ganger, oppleve lengre sykdomsperioder. Men vi har gode fraværsordninger. Dere, fravær er når du ikke er på jobb eller kurs eller der du skal være. Det er fravær. At du er fraværende, det adjektivet. Men vi har gode fraværsordninger, et fantastisk ord som betyr at det er system som passer på våre rettigheter når vi ikke kan gå på jobb. Så vi har gode fraværsordninger i dette landet, og derfor er et lignende tiltak unødvendig. Alt i alt synes jeg at gode tiltak som tilrettelegger for bedre familieliv er viktig, men man må komme med forslag. Jeg har brukt tiltak 1000 ganger i denne teksten her, det er jeg ikke så fornøyd med. Men man må komme med en forslag som dekker, altså cover, som berører, som inkluderer større andel av samfunnet. Dette tiltaket er altfor dyrt og kan både påvirke enkeltindivider, altså deg som en yrkesaktiv person i 30-årene. Det kan påvirke deg, kan hende at du ikke blir ansatt, ikke sant, og få drømmejobben. Og samfunnet negativt, fordi dere, i Norge har vi et motsatt problem. Mange andre land sliter med arbeidsledighet, men her har vi ikke nok arbeidskraft, faktisk. Og det kan skade samfunnet vårt. Dette tiltaket er altfor dyrt og kan både påvirke enkeltindivider og samfunnet negativt. Sett på en T, fordi negativt er til påvirke. Påvirke er et verb.
Så da blir negativ ikke adjektiv her, men det blir et adverb, et måtesadverb. Alle måtesadverbene må ha T på slutten. Hun snakker pent. Hun synger høyt. Ikke glem det. Det må ikke glemmes at i Norge trenger vi flere ut i arbeidslivet, og derfor bør staten opprette, lage, skape tiltak som styrker, gjør sterkere, styrker arbeiderne og arbeidsmarkedet, og ikke det motsatte. Velferdsstaten vil ikke ha godt av et lignende tiltak. Ok. Jeg håper at du har fått en del ord, og at du har fått forståelse for denne debatten. Om denne teksten hadde handlet generelt om at vi skal ha 4 dagers arbeidsuke og altså 3 dager fri, så er det mye her du kan bruke. Det er ikke sikkert at dette her er gjennomførbar i en del yrker, at det vil gjøre oss kanskje mindre attraktive i arbeidsmarkedet. Men du har noen av argumentene her som du kan ta med deg til den debatten som jeg hørte på i dag. Mange ord som berører familie og hverdagsliv, som jeg håper du har lagt merke til. Men også arbeidslivet, yrkesaktiv. Jeg sa hjemmeværende, jeg har ikke brukt det. Men yrkesaktiv, hjemmeværende, familievennlig forslag, familiepolitikk, ja, småbarnsforeldre, barn i skolealder. Alt dette her er ord du trenger, som du finner i denne teksten, som jeg håper du tar med deg. Og det ikke minst å være attraktiv i et marked, ikke sant? Dersom og hvis vi jobber mindre, kan vi gå glipp av erfaring som gjør oss mindre attraktive i arbeidslivet. Flere måter å bruke det på. Men jeg håper også at dette her har vært nyttig, og du har lært noe i dag, og at du jobber hardt nå for å bli klar til norskprøvene i mars. Det er ca. en måned til. Jeg vet at de arrangeres et sted mellom 10. og 15. mars. Så stå på nå. Og jeg ønsker hver og en av dere en strålende søndag videre. Og riktig, riktig god morsdag til alle dere hardtarbeidende mødre der ute.